Da kan vi sette i gang. Da sier jeg hei og velkommen til Capware-webinar. Gøy at dere hadde lyst til å være med og se. Jeg er Tina, og jeg er markedsfører her i Novotech. Og så har vi med Gina, som er salgsingeniør. Ja, hei. Og etterpå så kommer også Jakob Hall fra GE Digital. Han er litt sen fordi at i København nå så er det snøkaos. Så da gikk det veldig sakte på vei til jobb, men da vet dere i hvert fall når dere ser han dukker opp etter hvert hvem det er. Så jeg tenkte jeg kan ta en litt sånn kort intro akkurat om Novotech, Capware og GE Digital. Vi har vært samarbeidspartner med både Capware og GE Digital i en årrekke, over 20 år for så vidt. Og i dag så er det sånn at de aller fleste av kundene våre bruker Capware, og to av de skal dere få høre fra i dag. Folk bruker Capware både alene, men også mange bruker det da sammen med liksom større løsninger fra GE Digital da. Å koble sammen utstyr og systemer, det er grunnlaget for en digital transformasjon. Og nettopp derfor så er det så viktig da, med de funksjonaliteten Capware kan tilby. Så i dag så får dere høre litt om det, og så går vi også litt videre på neste steg når Jakob kommer. Så vi kan se litt hva vi skal snakke om i dag. Først så kommer Gina til å snakke litt kort om Capstor VX og litt om redundans. Så får vi høre en fra Ihab Ghanim fra Vanco, som kommer til å snakke litt om hvordan de bruker Capware for sin kunde i en småkraft. Deretter blir det litt om channel threading og advanced tags, før vi får høre fra Tor Mogens Jentoft fra ForSubsea. Etter dette så kommer Gina til å snakke litt om integrasjon og tredjepartsløsninger, før Jakob Hall kommer på og viser de neste stegene, som er da datainnsamling, lagring og distribusjon. Så da, ja, og vi kommer også til å ha en Q&A på slutten. Så da tenkte jeg kunne sette over til deg, Gina. Ja, takk. Hei, folkens. Ja, jeg er Gina Svingen og er salgsingeniør i Novotech. Hvis dere har noen spørsmål, så er det bare å stille det i chatten, og så tar vi opp det avslutningsvis. CapServer er en integrasjonsplattform basert på OPC UA. Den støtter over 150 ulike protokoller, og mer om hvilke protokoller dette er, og hvilke andre interface enn OPC UA som er tilgjengelig, kan du se i det første Capware-webinaret. Capware har også flere advanced plugins. Jeg tok en rask intro av alle disse også i vårt forrige webinar. Ja, så er det Media Level Redundancy. Det er en av disse plugins, og vi skal nå se nærmere på det. Redundans er viktig om man vil sikre seg høy tilgjengelighet på data. Man kan sette opp redundans mot en enkelt PLS, som kan være viktig. Hvis man har en veldig kritisk PLS, da kan man sette opp for eksempel kommunikasjon med både TCP og RS-485. Eller man kan sette opp et redundant par med primær PLS og sekundær PLS. Man kan også bruke media level redundancy for å sette opp redundante servere. Og det er også mulig å kombinere ulike typer redundans, så man kan ha redundant par med redundant kobling. Så her er det et eksempel med to servere som hver har OPC UA server interface med CAP server. På klienten er det installert OPC connectivity som gjør at man har OPC UA klient interface sammen med media level redundancy plugin. Når primærserveren er nede, så vil media level redundancy switche over til sekundær server. Konfigureringen, det gjør man under properties for primær device, under redundancy. Så man kan velge mellom switch on failure eller switch on trigger. Switch on failure er å bytte til sekundær ved feilmelding. Om man velger switch on trigger, så kan man velge å kjøre på sekundær enhet når det er dårlig kvalitet på kommunikasjon, og tilbake til primær når det er god kommunikasjon. Så med value så switcher man til sekundær ved en viss
triggerverdi. Og med no data change så bytter den til sekundær om det ikke er noen endring av data over en viss timeout-periode. Man kan også bruke media level redundancy på andre drivere enn OPC UA-klient. Det kan også brukes på drivere som ikke krever bibliotekfiler og ikke krever grensesnittkort fra trepart. Man kan ha redundante devices under samme kanal, men det er best å legge dem på ulike kanaler om de redundante enhetene da bruker forskjellige protokoller. Nå skal vi se mer om Kepper fra iHub i Vonco. De har levert løsninger med Kepper til flere av sine kunder, deriblant Småkraft, som er størst i Norge på drifting av småkraftverk. Ja, hei, mitt navn er da iHub. Jeg jobber som automasjonsingeniør for Vonco Technologies. Litt om Vonco er at det er et landsomfattende selskap med avdelinger da over hele landet. Og vi har da bred kompetanse innenfor elektrosikkerhet, IKT og teknologi. I min avdeling i Vonco Technologies jobber vi primært da med automasjon, softwareutvikling og systemintegrasjon. I dag så har jeg tenkt å snakke om småkraft, som har en del kraftverk. Vannkraftverk over hele landet. Disse kraftverkene har mange forskjellige leverandører som har laget styringen, og det er en stor variasjon da av bruk av både PLS, kommunikasjonsprotokoll, tilgjengelig data som skal hentes inn, og skalering. Småkraft ønsker naturligvis å styre og overvåke og rapportere på disse kraftverkene. Og der er det viktig da å ha en lur løsning. Vi bruker da Kepler som en typisk datakonsentrator mot disse systemene. Fordelen med å da bruke Kepler er jo da at du har da alt på én plass. Altså all kommunikasjon går inn til én plass i stedet for å ha forskjellige software som tar seg av de forskjellige type fabrikatene og leverandørene. Og det også minimerer plass for feilkilder, så du trenger samme plass som er Kepler. Å ha mange kraftverk og en så stor dataflyt, altså det vil jeg snakke om. Byr nok litt på tekniske og også strukturelle utfordringer. For å starte litt på det strukturelle, så er det viktig forskjell fra kraftverk. Kraftverk og leverandørene som lager styring for disse. De har alle sin måte å lage tags på, lage underlag, signallister på. Så her må man tenke på et felles system og felles tagstruktur inn mot Kepler. Det finnes nok en del standarder i dag, eksempelvis tverrfaglig merkesystem. Men der det ikke finnes, sånn som for kraftverk, så kan man da er det lurt å lage noe som kan brukes og tilpasses på tvers av de forskjellige systemene og leverandørene. Eksempel vi har vist dere her er at vi lagt dette for kraftverk. Vi har på en måte en hovedkategori som bygger seg nedover til underkomponenter og systemer. Fordelen med dette er da at man kan enkelt bygge seg opp en tag-struktur, eller en mappestruktur, eksempelvis som vi ser her. Og det gjør man da ved å lage signallister som har et punktum som skilletegn for å lage disse mappene. Og det gjør da implementeringen mot tredjepartssystemet en del mer effektivt og forutsigbart. Det har på en måte lagt rammene for hvor signalene skal ligge, og de trenger kun da å forholde seg, altså tredjepartssystemet trenger kun da å forholde seg til den tag-oppbyggingen du selv har laget. Videre så er det enkelt å lese, altså det er enklere å lese verdier fra et kraftverk enn det det er å skrive til dem, rett og slett fordi skal du gjerne starte og stoppe, så må du aktivere et bekreftbit
Skal du skrive til settpunkt, så må du også bekrefte det med et annet bit. Noen kraftverk har det, andre har andre måter å gjøre det på. Og det lureste å løse det på, det er å ha felles kontrollsignaler for hvert kraftverk. Så her har du kraftverk som vi har da laget en felles oppbygning, hvor vi bestemmer at når tredjepartssystemene, så skal de kun aktivere noe vi har kalt i dette tilfellet kontrollsignalene for hvert respektive kraftverk. Så når de aktiverer da effektregulering, som de gjør her, så gjør de det på denne. Etter at vi har etablert kontrollsignaler for de kraftverkene som skal styres, så kan vi bruke det til å manipulere disse ved hjelp av advanced tags. Det er en plugin som Kepler har. Denne gir oss da muligheten til å eksempelvis aktiverer du da et effekttag, så kan du ved hjelp av advanced tag aktivere flere, altså aktiveringsbittet, og starte da denne effektreguleringen. Så det gjør det da mulig at du alle forskjellige, uansett hvilken type kontroll du har av kraftverket, så løses det på, via advanced tags. Så når det kommer da til teknikalitetene med å koble seg opp mot kraftverket, så er det en par ting man må tenke på når man skal koble seg opp mot PLS-en eller enheten i felt. Og det er hvor mange koblinger tillater da denne PLS-en, hvordan kommuniserer den, og hvor stabil denne koblingen har vært tidligere. Det vi har opplevd, det er at vi gjerne startet med å lage en kanal for hver protokoll. Altså i dette tilfellet så har vi da Mitsubishi, hvor vi har hivet alle kraftverkene rundt. Det vi da opplevde, det var at når Kepler skulle gå inn og oppdatere verdiene for Bergstø, startet der, og til Årvik, så tok det gjerne opp mot et minutt, og kanskje mer. Det er egentlig litt for tregt. Løsningen er da at vi lager en kanal for hvert kraftverk, og da vil disse her kjøre i parallell. Naturligvis krever det da litt mer ressurser på maskinen. Det finnes i dag ingen noe fasitsvar på hvor mye ressurs du skal ha for hver kanal. Her er det egentlig fineste litt, men en tommelfingerregel er start gjerne med 16 GB på serveren og bygg det oppover. Bør ikke ha noe mindre enn det. Du får gjerne god hjelp på helpen til Kepler for å fortelle deg hvor mange typer kanaler du kan ha. I dette tilfellet, når vi ser på Omrom, så har du tillatt opp mot 512 kanaler på selve Kepler-løsningen din, og hver kanal kan da ha 32 enheter. Og når du har funnet disse her sånne tingene, så er det viktig å teste kraftverkene. Det er lurt å gå inn og se litt på timingen. Timeout-verdien, dette er ikke, det er gjerne standardverdien, men man bør ha et forhold til disse. Om det bruker for lang tid på å svare, endre på timeout-verdien og justere parametrene sånn at det fungerer. Du kan som sagt selvfølgelig gjerne alltid ha flere kraftverk innenfor en, men er det et kraftverk som er litt vrient med kommunikasjon og bruker lang tid på å svare, så er det lurt å skille det ut til en egen kanal. Og når du har fått til alt dette, så bidrar du da til en minimal nedetid og lite feil på dataflyten, sånn at all trafikken går sømløst gjennom alle systemene som småkraft bruker videre. Så det var det jeg hadde for dere i dag. Takk. Jeg tror ikke vi hører deg, Gina. Så der, jeg var på mute. Der var du. Takk for det, Safra. Jeg skulle bare si tusen takk til IAB, som kom med en veldig grundig forklaring på hvordan de har tenkt når de har satt opp Kepler. Jeg skal gå litt nærmere inn på det jeg nevnte rundt konfigurering av kanaler og deviser. Så forhold til best practice når man setter opp kommunikasjon med PLS-er,
så anbefaler vi og Kepler i utgangspunktet en device per kanal. Og det er på bakgrunn av hvordan Kepler leser inn data. Så når en klient ber om å lese eller skrive data fra både device 1 og device 2, så må serveren kommunisere med den sekvensielt, så altså en om gangen, siden de deler en kanal og dermed prosesstråd. Så det betyr at hvis device 1 er offline, så må Kepler gå gjennom prosessen med å prøve å etablere kommunikasjon med denne enheten. Og det kan gå flere sekunder og ta flere forsøk før den går videre til device 2, som er neste enhet i køen. Så hvis device 2 skal kommunisere hvert sekund, men enhet 1 er frakoblet, så kan du oppleve at kommunikasjonen med enhet 2 skjer hvert tiende sekund, og det er jo ikke det du har forventet. Så til forskjell når man legger hver device i sin egen kanal, så konfigurerer man altså Kepler slik at hver device kjører sin egen prosesstråd. Og det betyr egentlig at de forskjellige trådene lar i hovedsak maskinen multitaske. Så når du skiller hver enhet i sin egen kanal, betyr dette at hver enhet kan kjøre uavhengig av de andre enhetene eller kanalene. Og det er det som da er best practice. Men så er det hva som fungerer best, må man egentlig avgjøre case for case etter hvordan man samler data og arkitekturen til systemet. Og som IAV nevnte, så krever det mye av maskinen å kjøre hver device under egen kanal. For eksempel hvis man skal hente data fra serielle enheter, så er det jo viktig at disse ligger under samme kanal. Så Kepler og vi anbefaler jo som hovedregel å ha one device per channel. Men om man burde ha flere devices i samme kanal, eller en per kanal, burde bestemmes av systemets arkitektur og hvordan dataene samles inn. Så her er det noen punkter for å hjelpe å ta riktige valg. Om man har serielle PLS-er, så er det jo viktig at disse ligger under samme kanal. Og om man vil kjøre en bestemt sekvens, så kan det være riktig å legge flere device under samme kanal. Og hvis man vil begrense med kapasitet på server, eller begrenset kapasitet på nettverket. Så i Kepler er det jo en begrensning på antall kanaler og devices. Og den begrensningen varierer mellom de ulike driverne. Som IAB viste, så finner du maksimalt antall supporterte kanaler og maksimalt antall devices per kanal under help-fanen i Kepler-server. Og du kan også finne det ut i manualen for driveren som du finner på nett. Vi har satt opp Kepler-server hos kunder som har flere devices enn antall kanaler som er supportert. Og vår erfaring i Novatek er at det går helt fint å ha 4-5 devices i én kanal også. For da har man begrenset med kilder for feilsøking hvis man skulle trenge det. I forhold til antall tag i Kepler, så er det ikke noen begrensning, men det kan være nyttig å slette de taggene som man ikke trenger. Så før Tor Mogen skal fortelle om sin løsning med Kepler, så skal jeg bare fortelle litt om Advanced Tag pluggen, som IAB også nevnte at de bruker. Det er en plugin som muliggjør maskin-til-maskin taglinking. Det gjør at man overfører data mellom to tag. For eksempel, man kan linke data fra utgangen på en PLS og inn på en annen PLS. Eller for å linke for eksempel en resept fra SQL til PLS. Og så er det muligheter for logikk, matematiske funksjoner. Ja, så maksimum tag, minimum tag og så videre. Så ja, nå er det over til Tom Mogens fra 4Subsea, som han skal fortelle hvordan de bruker Advanced Tag plugin sammen med Local Historian plugin og flere Kepler drivere. Ja, mitt navn er Tom Mogens Jentoft. Jeg kommer fra 4Subsea Story, som er lokalisert i Sandnes, litt sør for Stavanger.
Selskapet for Subsea og Story ble etablert som et teknologiselskap i 2017. I dag en del av For Subsea, så igjen en del av Subsea 7. Jeg har jobbet i 30 år i Subsea-bransjen, hovedsakelig med Subsea-produksjonskontrollsystem. Både på havbunnen og på det utstyret som er på rigg, altså i SAS og med tilhørende system. For Subsea Story har hovedsakelig fokus på intervasjonssystemer, som utgangspunkt i hjelp, der vi har hjelpeverktøy som støtter operasjon. Hovedfokuset da er brønntilkomst. Her er en liten oversikt over hva vi holder på med. Vi lager elektrohydraulisk distribusjon for operasjon av juletrær, connectorer og tilhørende testfunksjoner i forbindelse med workover-operasjoner. Vi lager òg pumpeløsninger for å støtte opp under det verktøyet vi har. Elektronikkmoduler som nå blir plassert på havbunnen, kan stå permanent, men hovedsakelig er våre løsninger temporære løsninger. Og så har vi enda en tillegg til å distribuere informasjon på rigg, fartøy, i forbindelse med disse workover-operasjonene. Og det er det som står som Well Information Management System, som egentlig der vi bruker CapServer i dag, og som vi vil kikke litt grann på noen måten vi bruker CapServer på. Her er en typisk en topologi på et system som vi har, det som vi kaller for WIMS, eller Well Information Management System. Det samler inn data fra forskjellige serviceselskap som er med på riggen. Formålet er å integrere all data og all informasjon i ett system som kan være med å støtte opp om operasjonen. Brukerdata er typisk boreleder, det er brønningeniør, det er operasjonsfolk på land, sånn at systemet, altså dataene, de er da tilgjengelig på rigg, forskjellige plasser på riggen, samt på land. Og så har vi også en sånn remote webløsning som der de forskjellige aktørene kan logge seg på dersom de ikke sitter framfor PC-en på kontor. Ja, sånn at systemet da har en serverløsning, og det er på denne serverløsningen vi da har installert CapServer. Her er en typisk en liten sånn skisse, en enkel skisse på måten vi bruker CapServer på. Formålet med å bruke CapServer, det er at den støtter mange typer interface. De mest vanlige interfacene for oss, det er Modbus TCP, OPC UA, Bits 0 og Profinet. Det er de som vi har mest erfaring med, og vi bruker vanligvis. Funksjoner internt i CapServer er jo den connectivity som egentlig leser data fra, eller mottar data fra forskjellige noder på et nettverk. Vi bruker advanced
tag for datamanipulering internt i CapServer, og vi bruker local storage for å lagre lokale data samt og tilby et interface, et eget interface som vi har lagt mot CapServer, som eksporterer da data i sky. Og det er en skyløsning som får subsidier, som vi kaller for Forensight. Og vi har da lagt en liten sånn datasnur, datakonnektor, som går lokalt på serveren, leser data utenfor localhost-året og eksporterer det til det vi kaller Forensight, som en skyløsning. Vi har også sett på et grafisk grensesnitt på toppen av CAP-server, som vi der vi presenterer dataen. Den grafiske grensesnittet som vi har, det kan også bestå av en historiefunksjon, alarmfunksjon, endfunksjon, i tillegg til det grafiske grensesnittet. Interface mot CAP-server har vi standardisert på OPC UA. Så det er liksom det som er vår foretrukne interface på alle former, både ned mot tredjepart, altså serviceselskap, der vi bruker Modbus OPC Vits 0, der vi ønsker i primært sett å bruke OPC UA. Men det ser vi er litt sånn. Derfor har vi liksom valgt en sånn gateway i det tilfellet, og CAP-serveren fungerer som en gateway for oss. Ja, det er liksom typisk, hvis du ser på sånn ser det typisk et kjernebilde for oss, som presenterer da data som vi leser via CAP-server. Sånn at CAP-server er i dette tilfellet IO-systemet, er det skjermsystemet som vi har her. I tillegg så har vi også forskjellige trendfunksjoner og historisk funksjon, som jeg nevnte litt tidligere, alarmfunksjoner, eventfunksjoner, rapportfunksjoner, som er vi bruker skjermsystemet til. Vi ser nå også på og eksport av data til en ekstern database fra CAP-server. Forløpig så har vi ikke gjort det, men vi ser det kan være formålstjenlig. Vi har for så vidt brukt den Forensight-løsningen når vi da eksporterer data ut av systemet. Dette her er da det systemet som vi bruker mot offshore. I tillegg så har vi implementert en tilsvarende konfigurasjon som vi ser her til Subsea 7 sine fartøy. Og vi nå prøver også å installere det på, om ikke alle, i alle fall mange fartøy. Vi har per i dag 5 fartøy der vi har implementert og installert CAP-server. På de fartøyene har vi ikke den grafiske brukergrensesnittet. Vi bruker da det connectivity for interface mot subsystem eller tredjepartssystemer. Advanced type bruker vi og local storage. På de systemene som vi har mot subsystemen, så er det mot TCP. Det er Profinet og det er OPC UA vi bruker. Og selvfølgelig har vi den local historien som er liksom essensielt for eksport av data ut av CAP-server og inn i Forensight løsning. Jeg nevnte det der med å bruke interface mot en ekstern database. Så er det fokus på data raskere tilgjengelig. Og per i dag så er den historiefunksjonen vår, den er litt sånn treg.
noe vi jobber med og får en raskere. Så det var en litt kort oversikt over det vi bruker, altså ja, måten vi har implementert og måten vi bruker CapServer. Nei, ja, takk til Tor Mogens for veldig spennende innlegg. Ja, for med Kepler som integrasjonsplattform så har man all data tilgjengelig for integrasjon til ulike klienter via OPC UA. Og også REST og MQTT for webapplikasjoner. Sammen med Kepler kan man bruke OPC ruter for en standardisert datautveksling. Den har enkel drag and drop grensesnitt for rask og enkel implementering. Fordeler ved å bruke OPC-ruter er at den bygger bro over gapet mellom kontrollsystemer og IT-systemer. Den kan også brukes for business intelligence ved å sømløst samle data fra ERP og kontrollsystemer. Og OPC-ruter kan sende og motta IoT-data fra flere datakilder samtidig. Mange bruker jo også Kepler sammen med sine løsninger fra GE Digital. Og GE sitt produkt IGS, Industrial Gateway Server, er basert på Kepler. Typisk er Kepler en OPC-server som samler inn data fra ulikt feltutstyr og gjør tilgjengelig for SCADA-system som iFix, og for innsamling og lagring i tidsseriedatabaser som Prophecy Historian. Videre er det Prophecy Operations Hub som kan hente data fra OPC UA, REST, MQTT og flere andre ulike datakilder samtidig og visualisere i nettbaserte dashboard. Med interface mot historien så har du et veldig godt utgangspunkt for trending og analyse i real time og over tid. Vi skal nå høre fra Jakob fra GE Digital som skal fortelle mer om de neste stegene fra Kepler med datainnsamling, lagring og distribusjon. Da stopper jeg å dele her, så kan vi sette over til deg, Jakob. Du er muta. I was just saying that I'm not Norwegian, so my Norwegian is a little bit rusty. So if it's okay with everybody, I'll try and do this in English. And what Gina was just saying is that Prophecy Historian could, or the historian could be in the middle of a lot of things. So as we all start to appreciate is that data is really the key to drive continuous improvements, being creative, being collaborative within an industrial environment. So for that you need the data, but the data is just the first step on the road. But what is needed is to really take that data and bring it in to become information at the right time to the right person, in the right context, in order to take the decision or find out if a hypothesis is true and so forth. So what we are doing is that we are taking the data from Kepler or from the industrial gateway server, as Gina was talking about, and we are putting that into a historian here, which is a way of storing the data. But it can also be visualized here. There could be done further analytics in the historian itself, but it can be used by other applications to make that contextualization or make those decisions, which is important to drive the continuous improvements. So I've showed a picture here of the Prophecy portfolio from GE Digital, the manufacturing part of that, which include our MES system here, which can talk about efficiency management, quality management, production management, batch and process analysis,
which is really putting on top of the historian to put that contextualization on the data. We have CSense, which is doing further analytics and so forth. And what so broad the range of different products. But what I think is super exciting, and what has happened over the last years, is that cloud is becoming very, very important, also seen from the previous discussion. So what we have is we have a historian on premise, but we also have a historian in the cloud, which is both working in AWS and Azure. So that is super interesting about the different hybrid scenarios and use cases that can now be lifted by this architecture. So if I go very, very quickly, so Prophecy Historian being in the heart of the whole data landscape within an industrial setup, really to be extremely fast in collecting data, which is in many cases necessary, especially in the process industry, where sometimes you need to have a subsequent data. So it needs to be super, super fast. It needs to be able to store it efficiently. So it's not a standard SQL database, which would not be able to store things in a very compressed way. But it's in an old format, so that the storing is done in a very compressed way. But still, even that it's compressed, it needs also to be received by the different application which is using it in a fast and reliable way. So all this has been built into what we call Prophecy Historian. And if I'm looking into some of the main capabilities, I've listed some here on the left side. These have been built over the last 25 years. So in GE, we have been building on this historian for over 25 years. I think it's 30 years, around 30 years ago that we released version number one. And then we have developed it based on the feedback and responses from the market, so from you guys, and have collected more and more functionality to be able to serve the industrial use cases that is out there. So looking into it, I've put in three different parts here: data collection, data storage, and data retrieval. Where the collection, we are looking into time series data, but we also collect alarms and events from industrial equipment and processes. But very much focused on the time series data. So could be a temperature that we are monitoring, humidity, or other type of data. But it could also be a downtime tag that is telling that a packaging line, if that is sending a signal which is zero, that means that the packaging line is running. And as soon as that goes out of zero into a one, that means it's down. So these kind of events or different type of data we can capture in the historian. As I said, super fast. I mean, we can go sub-seconds into milliseconds and record it there. With the process and forward, we have some first-level compression in the historian, which means that you can go in and say, if the signal hasn't changed, let's take the packaging line, which was zero if it was running. As long as it's running, even that it gives a new signal every half a minute or 1 minute or whatever, but it would be 0000 whenever it's running. So in order not to capture that, we would be capturing the first one, and first when it changed, we can take the second one. So that's one type of compression we can do. We can also do some band saying if it needs to be changed more than 5% in order to record it. So and forward. So if the connection to the historian is lost for some reason, we can still store the values, and then whenever the connection is up again, we will forward it into the storage. Scalable from small to large. We are literally for a company like GM, we are managing over 20 million tags for them. So some enterprises really have a lot of tags, and this is just growing. So the scalability is very, very important, but you can also have very, very low. We talked about the alarms and event. What is important here is everything that is built in, like security, audit trail. There is high availability, data redundancy. These are all filled into the product by standard and is following the request that you might have there.
we were talking about data compression, so there will be more on the actual data storage. On the retrieval side, we can retrieve it, as Gina was also saying, in different ways, and in obviously Prophecy's own products, or GE Digital's own Prophecy products. But we can also look into the data from Excel, Power BI. We can use Parquet if we're talking about the cloud, MQTT, and so forth. Then some of the things that I think is super, super interesting is the authentication. So the data in the storage is kept in a way that it can honor authorization. So that means that you can specify that a group of people should be allowed to use this data, but not something else. So if you have some lab data, some sensitive data that should not be available for everyone, you can go in and use authentication. So super cool here. One of the things that I mentioned earlier is the possibility to have both historian on premise. So I've showed that down here. So next to the machines and in the cloud. And this is building some of the use cases, which is super interesting, where you can save on the actual hardware cost on the site, but still have historian data available, which is essential for your operation. So let's say that you need 1 week or 1 month of data in order to secure your operations. You can keep that on the local server at the site. But at the same time, you can stream all the data into a historian in the cloud, which would have what we call cold data, which would have all the data available for all times. And then the running data down here would be deleted as the week moves along, or the month. And this is giving some usabilities. Having the historian in the cloud can give you one central repository for if you are a global enterprise or have more sites, facilities, that you have one historian that is capturing all the data. That means that you can start having people from the different sites to collaborate around this data, being creative and so on. But you can also, when you do analytics, you would have more assets from a global scope that you can use for the analytics that you want to produce, and so forth. So some very interesting things about having both the historian on premise and also in the cloud. And just the commercial here is that GE Digital is the only one, and thereby also the first one, who actually have a historian in the cloud, which is productized, but also that is in the customer's or the client's own environment. So this is not the GE Digital cloud. This is your cloud, where this is it against. So if you are a Microsoft user, you have a Mac agreement, a Microsoft Azure consumption commitment agreement with them, this historian and the data consumption will count against that consumption. So that's super important. So it's your data, and we don't have access to it. And you can use it in coordination with all the other data sources you may have in the cloud. So I think that was pretty much 10 minutes, Tina. Yes, that was 10 minutes. Perfect. Yeah, thank you, Jakob. Ja, takk. Det var det er veldig interessant, og vi kjenner jo godt til produktene fra GE Digital. Vi har vært distributør for både Kepler og GE Digital i mange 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 år. Skal vi se. Spørsmål, så var det jo sånn at man kan stille det i chatten. Det ikke kommet inn noen der per nå. Så hvis det noen som lurer på noe, så må dere gjerne skrive inn det. Eller så selvfølgelig det jo bare å ta kontakt med meg eller Tina eller en andre i Novotech etter møte eller webinaret også, så klart. Skal vi bare gå videre, Tina, på neste? Ja, det kan vi egentlig gjøre. Så kan jo folk bare stille spørsmål hvis det noe de kommer på at de lurer på. Ja, det siste jeg har å si det at vi har et sånn Cyber Monday-tilbud. Litt forlenget, ikke bare Cyber Monday, men det varer frem til og med i morgen.
hvor det er 40% på alle CapServe EX plugins. Så ja, litt av det begge kundene våre snakket om i dag. Så hvis det er noe dere har vurdert å skaffe dere selv, så er det jo riktig tidspunkt å gjøre det på nå, siden tilbudet straks går ut. Ja, så da er det bare å ta kontakt med oss eller sende en mail til salg@novotech.no for å få litt mer info og få oversikt over de forskjellige pluginsene vi har å tilby. Ja, det var det vi hadde i dag, så da kan vi si takk for oss. Ja, greit. Ok. Ha det fint.